heter John, eller 57 Okser, eller Markus 883. Og vi skal spille litt Minecraft. Dette er Norwegian, norsk broadcast. Litt overlevelseskurs. Ja. Som du ser er det dette 1.1 versjon. Kan få Minecraft gratis, crack er det og masse sånt, men det burde du ikke. Det gikk det bedre. Så... ja, vi skal bare spille litt. Men jeg kommenterer på videoen. La oss bygge et hus. En mine. Fint, vi har fått vann. Her borte går det... Se om vi finner noe. Her har vi sand. Ok, dette er bra. Dette er bra. Dette er bra. Så skal vi se. Har vi ikke et hjem her? Så skal vi se. Vi har sand. Dette kan jeg trenge til glass. Crafting. Dette er veldig gøy egentlig. Jeg har ikke tre skal egentlig laget noen tools. Verktøy. Tools er verktøy. Som, tenk hvis snart er det nok. Her er jeg. Tar en til. Da er vi ferdig med det. Sånn. Og så skal vi crafte oss noe. Kan ikke ta en kiste. Kan crafte en kiste. Thank you.
så skal vi ha noe tak på huset vårt. Ja vel, så kommer vi igjen da. Sånn, ja. Ble øksa mi. Ja, det er. Sånn, ja. Nå skal vi hakke litt her. Hukke litt ved. Sånn. Ikke helt bra i dag. Men det går bra. Så vi gjør sånn. Nå får vi fint hus. Minecraft er for barn. I alle aldre, egentlig. Sånn. Da har vi fått et ganske pent hus. Men vi har nesten ikke noe lys her. Det var det hovedproblemet med oss. Så vi får vel digge litt nedover da. Se om vi finner noe. Nå! Sånn. Nå har vi akkurat nok stein. Og så skal vi crafte litt mer. Crafting heter dette. Og så kan jeg like å ta ovnen min her. Tenker jeg. Det er ovnen min her. Kan vi koke opp tre. Det er veldig nyttig. Nå får vi litt lys enda. Snart blir det fiender her, og det vil jeg ikke ha. Det er veldig skummelt. Ikke skummelt for meg, men for noen seere her. Så setter jeg en lys her. Her. Dette blir dammen min. Her. Dette burde holde. Og så med en oppå her. Da burde vi være trygge. Skal vi se, skal hogge ned tre. Passer bra. Skal vi se. Hva skal vi nå? Jo. Jeg vet. Nå kan vi faktisk gjøre sånn at vi får wood. Vi får enda mer. Vi holder på enda. Monstre finnes i denne verdenen. Det finnes i flere verdener også. Og multiplayer finnes det alltid, eller du kan ta på. Du kan lage servere. Det står i inskripsjonen på norsk, selvfølgelig. Vi vil alltid hjelpe deg. Vi har en FAQ. FAQ. Om du trenger hjelp til noe, spør meg om noe. Spør meg på kanalen min. Send meg en melding. Sånn, så skal vi bare gjøre det av seg selv, tenker jeg. Ja. Det her kommer til å være enda.